prest opplever man mye vakre momenter med de troende, og det er veldig fint å oppleve det at man har behov for at presten er i byen, i kirken. Og jeg trives godt i Hammerfest, og ja, Hammerfest er en vakker by, menigheten er livlig, og befolkningen er snill og hjelpsom. Det er veldig varmt, varmt og godt. Og mennesker, de bryr seg om andre. Når du kommer hit, da du blir møtt som et menneske, og det er altså andre som bryr seg. Fader Antonius, han har gjort masse gode ting, og han har prøvet å gjøre ting som kan han gjøre. Han er jo veldig flink, vi kan si. At vi er veldig takknemlige at han kommer til Hammerfest. Ikke alle som ønsker Hammerfest, ser det ut at det er snø nå. Men her er Mikael, at kirken vår, vi hjelper hverandre, og så vennskap vi har der, omsorg og kjærlighet vi har. Jeg er veldig stolt på. Ja, at de skal ikke glemme oss, det er viktigst, tenker jeg, fordi vi er den nordligste katolske kirke i verden. Vi kan ikke kjøpe oss noe med denne titelen, men kanskje det hjelper noen å tenke på oss og glemme oss ikke å si en bønn eller gi en gave, understøtte oss så at vi kan fortsatt bli her.